Den største begivenheten på filmfronten denne uken er selvfølgelig premieren på den nye norske familiefilmen Jakten på nyresteinen. Historien om 8-årige Simen som kryper rundt i kroppen til bestefaren. Her har regissør Vibeke Itzøe skapt en imponerende og fantasifull verden ved hjelp av like avanserte dataeffekter som i Jurassic Park. Og Spelling Films International har kjøpt rettighetene til å selge denne filmen på verdensbasis. Underholdningsavdelingen møtte Vibeke Itzøe der hele dette norske filmeventyret ble til. Vibeke Itzøe her på restaurant Tapas, ble mesteparten av manuset til Jakten på nyresteinen til. Var det for å få inspirasjon fra den spanske maten? Det var vel egentlig ikke helt det, men de har veldig god kaffe her. Og så når jeg sitter hjemme og skriver om formiddagen og sånn, så må jeg ut en gang i løpet av dagen. Og da går jeg hit. Det begynte jo med at jeg skulle lage en reise i et indre. Og så finner du ut etter hvert at kroppen fungerer veldig bra som kulisse for en dramatisk historie. Og etter hvert så vokste det sånn personifiserte blodlegemer og gallelegemer og nervesentraloperatører og sånn. Hvordan de oppstår, det vet jeg ikke helt, men de kommer i hvert fall. Drev du noe research på den menneskelige anatomi mens du jobbet med manuset? Ikke så veldig mye, for jeg var veldig opptatt av at det ikke skulle bli en sånn medisinsk opplysningsfilm. Jeg kikket litt i noen kart for å fylle ut noen hull som jeg ikke hadde fått med meg, og noen geografiske steder, sånn at det ble riktig sånn nedover. Men bortsett fra det, så var jeg mer opptatt av den historien som skulle fortelles der inne. Kommer musikk? Kanskje prinsessen vil synge? Prinsessen? Har du reie prinsesse her i kroppen? Jeg tenkte ikke på begrensningen som lå i filmmediet i det hele tatt. Fordi det blir et feil utgangspunkt å skrive en historie med begrensninger. Nå er det med digital teknologi og det som er de ressursene man har nå, så er det egentlig ikke så veldig mye begrensninger heller. Ser du på toppen der? Det prinsessens egne menn. Den stilige blodfargen kommer av at prinsessen har lagd av kongelig blått blod. Akkurat denne filmen her vil jeg veldig gjerne gjøre selv, fordi det er en sånn fantasihistorie som jeg har klare bilder av hvordan skal se ut. Men det er klart at det er vanskelig, og det ble veldig stressende, og det vokste og ble større og større etter hvert som ambisjonen økte, ikke sant? Så det var en ganske hard innspillingsperiode. Men nå har Spelling International kjøpt de internasjonale rettighetene til å distribuere filmen. Hva innebærer egentlig det? Det innebærer at de eier distribusjonsrettighetene, at de kan... De selger det da til det enkelte land, og at de satser på verdensmarkedet, og at de dubber filmen, og at de viser den på de festivalene de deltar på, og at de da får den satt opp på kinoer over hele verden. Er det eventyrfilmen, fantasifilmen, eventuelt animasjonsfilmen? Er det den sjangeren du har lyst til å fortsette øve? Ja, det er det. Det er eventyrfilmen. Jo, det er eventyrfilmer og action og animasjon. Det er det jeg synes er morsomst.